Av og til, altså. Jeg må ta meg I det. Av og til så finner jeg på de villeste ting. Ja. Hva dette for noe? Det sånn her slangetemmerfløyte. Hva skal skje nå? Ta brillene på. Noe på gang. Blir det akrobatikk? Stønt som magi, eller sitte på gammelt fang. Han har sylskapt diksjon, ansikt av gunn, benlagd av gelé. Produsent, ta skjegget til frem, og talentspeider. Følg med. Hallo! Kveldens episode. Calle gjenskaper Maggie Smith sine mange ansiktsuttrykk. Thank you.